Nå skal jeg snakke om noe av det kjekkeste jeg vet, nemlig doktorgradsarbeidet mitt. Og det er klart det er kjekkest når vi er ferdig med det i hvert fall, og det har gått sånn noenlunde greit. Avhandlingen min heter Teksten som problem, og jeg studerer litterære samtaler i ungdomsskolen. Og hvorfor gjør jeg det? Den lille runden har jeg lyst å ta dere med på før jeg presenterer for dere noen av de funnene jeg har gjort som jeg synes er veldig interessante. Vi som er voksne, vi vet at det er viktig å lese, og vi vet at det er viktig å lese litteratur. Og litteraturens verdi har blitt forsket enormt mye på. Noen finner at vi kanskje blir mer empatiske av å lese litteratur. Noen peker på danningspotensial i litteratur. Noen på utviklingen av lesekompetanse. Og noen på til og med terapeutiske effekter. Og noen på at det er mulig med å lese litteratur at vi inntar andre sin perspektiv og dermed utvider vår forståelse av andre og andre kulturer. Det er altså ikke måte på hvor mye og hvor godt og hvor gode mennesker vi blir av å lese litteratur. Og derfor så gjør vi i skolen da, og kanskje også i biblioteket og vi som voksne også, alt mulig vi kan for å få ungdommen til å koble seg på litteraturen. Til å vekke interessen til ungdommen, om du vil. Altså til å overbevise dem om at det er en god ting å drive med. Og noen ganger er det vi driver med på skolen og det vi driver med ellers det samme. For eksempel så prøver vi å snakke til ungdommen hvor viktig det er at de leser litteratur. Vi driver med, tar dem med til skolebiblioteket. Vi prøver som lærere å finne litteratur som vi tror treffer elevene, sant? Som noe de interesserer seg for personlig, eller noe de synes er spennende. Vi frir til dem på en enormt mange mulige måter for å få dem til å koble seg på. Og det siste nye er også dette her med at vi ønsker å la dem få lov å lese selv, eller til å finne og velge bøker selv, som de kan få lov å lese i timen uten at vi bruke tid på å si at vi skal vurdere det i noe. Og det gjorde jeg selv mye som lærer når jeg jobbet i videregående. Og da var jeg veldig overrasket over at elevenes sine responser var liksom, hva er vitsen med dette? Vi kan jo lese på fritida. Hvorfor skal vi lese på skolen? Hvorfor skal vi lese litteratur på skolen? Vi kan jo lese fra før av. Hva er vitsen med norsk egentlig? Skal vi skrive bokanmelding? Skal vi ikke skrive bokanmelding? Hvorfor skal vi lese da? Skal det ikke resultere i noe som helst? Det synes jeg var litt rart, for jeg trodde jo dette ville vært utrolig kjekt. Og ikke nok med det, men så var det jo noen som veldig motvillig valgte seg bøker. De erkjente kanskje ikke at de interesserte seg for noe som helst. Jeg har ikke lyst til å velge en bok. Jeg interesserer meg ikke for noen ting. Og det er realiteten. Sånn er det på ungdomsskolen, og sånn er det nok senere på videregående også. Og en dag så ble jeg veldig provosert av å hele veien prøve å forklare hvorfor det er så viktig. Det nytter ikke å forklare ungdom at ja, men du blir et bedre menneske av å lese. Du blir mer empatisk. Du forstår andre personer bedre. Det er ikke, når du er på skolen, det er ikke så lett for ungdom å gripe de der store årsaksforklaringene som vi som voksne vet. Men jeg ble litt provosert, ja, en time. Og jeg hadde ofte de samme elevene i engelsk som jeg hadde i norsk. Og i en engelsktime så var jeg så lei av å høre det der. Hva er vitsen med å lære engelsk? Vi kan mye bedre engelsk enn alle andre de voksne nå, fordi at vi bruker engelsk så mye. Og da, i liksom litt affekt, så bare kastet jeg på dem et av yndlingsdiktene mine, da, som er av Yeats, som heter The Lake Isle of Innisfree. Jeg skal ikke lese det nå, og det er veldig lite sikkert også her, men det er et av mine favorittdikt. Og det må gå an å si at det byr på litt motstand. Og det er i hvert fall ikke et dikt som frir til ungdommen på noe som helst måte, eller som gjør at de kan kjenne seg igjen i det diktet. Og allikevel, jeg la det på pulten til de, så se om dere finner ut hva dette handler om. Jeg skal gi dere ingen klus. Og det ble merkelig stille i klasserommet, og de tok oppgaven på dypt alvor, og de snakket om diktet på vei ut, og jeg tenkte, hva skjedde nå? Hvorfor var de plutselig så på?
Hva var det med dette her diktet? Var det noe med diktet, eller var det noe jeg gjorde? For ikke hadde jeg et foredrag om Yeats først, eller en forelesning. Jeg satte ikke inn i noen litteratur, litterær epoke, for eksempel. Ingenting fikk de annet enn diktet, og se om dere finner ut hva dette handler om. Så det er egentlig bakgrunnen for at jeg ønskte å finne ut, er det faktisk sånn at åpne utforskende tilnærminger til litteratur som byr på motstand kan skape substansielt elevengasjement. Jeg skal få si litt hva jeg mener med substansielt. Det betyr altså, er det sånn at hvis en rammer inn undervisningen i litteratur som faglige problem, viktige problem, ikke noe de holder på med fritiden, ikke noe de nødvendigvis kan gjøre hjemme, eller er det sånn at hvis vi på en måte lader som, selv om vi ikke trenger lader som, at litterære tekster, det er norskfaget sitt problem. Og vi rammer det inn på den måten at jeg ikke gjør noen føringer for hvordan de skal lese og hva de skal forstå og hva de skal se etter. Vil det da skape denne her påkoblingen? Dette er engasjementet. Og substansielt elevengasjement, det er det vi er ute i skolen. For det skiller seg fra det som forskningen kaller proseduralt engasjement. Et substansielt engasjement, det er når du er koblet på innholdet. Og det er det vi anerkjenner som det som har best læringsutbytte. Et proseduralt engasjement, det er når du får eleven til å gjøre ting du vil, fordi at de skal få god karakter i faget, for eksempel. Eller fordi at de har lyst til å spille skolens spill, sånn at de får det godt til på skolen. Men substansielt engasjement, da blir de liksom involvert i innholdet, da, kan du si. Så det jeg gjorde, det var at jeg observerte 4 klasser på en ungdomsskole. Og ungdomsskole er jo både i 8. og 9. klasse. Og ungdomsskolen er jo det stedet der de kanskje er litt kritisk, sant? Fordi at de er fulle av hormoner, og de vet ikke hva de helt vil, og det er veldig, hva skal man si, sammensatte elevgrupper på ungdomsskolen, så er det en sånn kritisk case på et vis. Og det, når jeg observerte litteraturundervisningen der, så jeg at lærerne så det som en utfordring å få elevene til å bli i teksten, så de kalte det, altså koble seg på, gå inn og bry seg med å gå frem og tilbake og finne ut av tekstene, sant? Og så jeg også at når de fikk lov å velge bøker selv, sånn som jeg også hadde gjort, så jeg nettopp det som jeg hadde erfart selv, nettopp at det flere av guttene, så kalte seg realfagguttene, sant? Matteguttene, de valgte lettleste bøker som lå langt unna det de selv kunne prestere. Sant? Fordi at oppdraget var jo å velge en bok, og da gjelder det bare å bli ferdig, og det er det som er, så det er smart, sant? Og så så jeg også at det er elever som var utpekt som svage lesere av lærere, snakket mye om den boken de hadde valgt, og det var en bok som var enormt komplekse. Odins barn av Siri Pettersen, med et enormt stort persongalleri, som man må virkelig holde tunga og beint i munnen for å følge med på hvem som er hvem. Men der, de snakket masse. Så da spurte jeg læreren om jeg kunne få lov å gjøre et lite eksperiment. Og det jeg gjorde, det var å la 8. klasse snakket om Brønnen av Jacobsen. Da gikk jeg inn i klasserommet, så sier jeg, jeg hadde jo så det observert, så de kjente meg jo litt fra før av. Så sier jeg, i dag er det jeg som skal timen, og jeg har en novelle med meg i dag, som er så vanskelig at jeg ikke forstår den helt. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal tolke denne teksten. Og det var helt, det er helt ærlig, fordi at Brønnen, det er en novelle som ikke er vanskelig rent sånn språklig, men en skiftetidsperspektiv, og det er det er 8 ulike tidssekvenser som leseren må prøve å holde styr på. Så det er nesten et puslespill, kan du si, i tid og sted. Så den er veldig kompleks, og til og med lærerne sa at de var enige med meg at den var veldig vanskelig. Så sa jeg, vil dere hjelpe meg å se hva dere klarer å finne ut av? Ja, det ville de, vet du. Veldig kjekke folk. Og så delte jeg ut teksten til dem, og så sa jeg, nå får dere 10 minutter til å lese, og så skal dere gå sammen i gruppa etterpå.
så skal jeg dele deg opp i tilfeldige grupper etterpå. Og så skal dere snakke sammen om hva, og prøve å forstå hva det handler om, rett og slett. Og det bruker jo normalt ikke norsklærerne handler om, sant? For vi bruker tema, motiv og sånn. Men handler om seg. Og klasserommet eksploderte. Det var, jeg og den andre forskeren som var der, og læreren ble litt målløst. For det eksploderte. Taket løftet seg når de skulle gå sammen og diskutere denne vanskelige teksten. Og jeg ville jo anta at de ville egentlig forflytte seg og gå liksom, på en måte bli helt stille. De hadde jo lydopptaker og alt foran seg. Men de var enormt engasjerte. Og hver eneste elev deltok i samtalene. Og det er ganske godt gjort til å være en 8. klasse der det er et veldig, veldig stor variasjon i elevgrupper. Og av analysene så finner vi at både av elevenes verbalspråk og kroppsspråk, at elevene verdsetter denne oppgaven, de tar den på alvor som et faglig problem. Og en annen ting er at det er jo likt for alle, for det vi fant at elever som lærer hadde utpekt som passive, og var koblet på. De satt gjerne litt stille, sant? For jeg hadde ikke gitt dem noen instruks om hvordan de skulle snakke om det. De var litt stille i begynnelsen. Men når de skjønte at nei, de andre forstår det heller ikke, da kan jeg også være med. Sant? Da er det likt for alle. Så det er ikke bare når det er veldig lett, det er likt for alle, men også når det er veldig vanskelig. Og dette her var jo en så utrolig spennende oppdagelse, synes jeg, som går imot ganske mye av det som vi gjør i skolen nå, og som vi tenker kanskje den lureste måten å få elevene til å lese på. Men så tenkte jeg, det kunne jo være et engangstilfelle. Det kunne jo være at de ville gjøre meg glad, sant? Og at de skulle... Så derfor så må vi jo prøve det ut flere ganger. Og det gjør vi når elevene går i 9. klasse. Og da snakker 9A, det er de der kjempe fyr og flamme elevene fra 8A. Da snakker de om, da skal de lese små ting av Carver, som er også en novelle, og noveller er plukket ut fordi de er korte, for vi skal få tid til å gjennomføre forsøkene da, sant, i løpet av en time. Små ting er et relasjonelt drama. Vi kommer inn i en leilighet til et par som, der vi skjønner at ekteskapet er i ferd med å gå i oppløsning. Og jeg må nesten lese, men det er bare sånn som Carver skriver, litt sånn Hemingway nesten, sant? Det er bare sånn hentydninger gjennom dialogen. At, og den synes lærerne, den var alt for vanskelig for elevene, for det var så voksen tema, sant? Dette er jo et kjærlighetstema, og et voksen tema om et samlivsbrudd, sant? Men den siste, i den siste del av små ting, så står han og hun og river i hver sin ende av barnets felles barn. Nei, parets felles barn. Hun holder i armen, og han holder i beina. Og så får vi vite at når han rykker bak veldig hardt, så blir saken avgjort. Og så vet vi ikke mer. Så det er en mulig, meget grotesk slutt på den novellen. Og 9B, de snakker om foran loven av Kafka, som kanskje noen kjenner, som er egentlig en del av prosessen. Foran loven, det er også egentlig, det som er vanskelig med den teksten, er at den egentlig er veldig lett. Fordi at det abstrakte begrepet loven, som liksom slenger leseren ut i den der abstrakte ekstra verden, mens det som egentlig skjer, det er at en mann som kommer til en portvakter, ber om å få lov å gå inn, og så sier portvakteren, det kan være, men jeg kan ikke slippe deg inn nå. Jeg kan komme inn senere, da sier mannen. Kanskje senere, men ikke nå. Og så driver mannen og prøver å bestikke portvakteren for å få tillatelse for å komme inn. Og han får aldri tillatelse. Og i slutten så spør mannen hvorfor er det ingen andre som har kommet her og spurt om adgang til loven. Nei, denne inngangen var bare ment for deg, sier portvakteren. Og så, nå går jeg og lukker den, sier han.
og så dør mannen. Men det, så det er jo en veldig, hvis du ser det for deg, så er det ganske enkelt, men det er det der store begrepet loven, hva det representerer, sant? Så gjør at det blir en allegori. Og den siste teksten, det er Løp for livet av Jacobsen. Han sa at jeg skrev den brønnen. Og det er egentlig en litt sånn rar, som kanskje, den er kanskje vanskelig på en litt dårlig måte, men der er det tre stykker med i en fortelling, der store deler av historien er utelatt, og vi er litt usikre på det relasjonen mellom disse, mellom hvem er jeg-fortelleren i historien, hvem er kompisen som springer sammen med han, hvem sin far er det, og hvorfor bryter plutselig hovedpersonen ut i gråt og sier at jeg har ikke noen far. Det er også en sånn veldig, veldig kort novelle. Den er rett og slett kompleks, fordi at det er så mange viktige, sentrale deler av fortellingen, av plottet, som er utelatt. Så vi må gjette oss til. Det er jo et sånn puslespill. Og det som skjer her da, skal jeg ta dere ganske raskt gjennom, det er at 9A, de er i fin klasse, de er i fyr og flamme, de, over små ting. Og vi skal komme til hva de legger merke til. Og 9B, som leser foran loven, der er de litt, oi, det var litt vanskelig i tekst. Så der er de roligere, og engasjementet mer lavmeldt. Men når vi analyserer det språket deres, og måten de snakker til hverandre på, så finner vi at de verdsetter virkelig oppgaven, fordi om at de er litt stillere. De er også som klasse litt anderledes enn 9A. Og 9D som leser Løp for livet, de blir nesten som 9A, altså i fyr og flamme. Der er det to grupper som holder på å tøyse og tulle noe utrolig, som jeg tror på en måte ja, gjør noe helt annet enn det de skal. Men ja, den siste studien min viser at de faktisk tøyser med skolen sine rammer, men de tar oppgaven på dypt alvor. Men det er ikke sånn som kommer frem helt umiddelbart. Så oppsummert så finner jeg altså at engasjerte elever i alle, gjennom alle analysene, i alle klasserommene, så viser at de verdsetter de komplekse tekstene når de får jobbe med dem på egen hånd. At det er rett og slett det å anerkjenne og posisjonere dem som fagfolk i klasserommet og som kompetente tolkere, og tenke stort om dem, det engasjerer dem. Det at de ikke får noe hjelp av meg, men det er de og vi sammen som skal diskutere tekstene. Det anerkjenner de. Og det kan også være litt sånn flaks, for de er jo helt ærlige når jeg sier dette vet jeg ikke helt hvordan jeg skal tolke eller forstå. Jeg trenger hjelp av dere. Jeg er jo også helt ærlig på det. Det er ikke noe liksom. Og det tror jeg også elever fort skjønner. Sant? Ja, det er bare sunt å sier for å få oss på. Sant? Men det er lettere å si det når du mener det. Det bør vi gjerne huske i skolen. Så den siste tingene som gjerne blir oppsummert, det er jo, hva er det med disse tekstene som engasjerer elevene? Jo, da skal vi se her den ene, litt for den ene gruppen. Dette er en guttergruppe med 3 gutter og 1 jente. Nei, jeg tenker at den døde i hvert fall. Ungen døde, han døde. Hva var det du tenkte? Jeg tenkte at enten så ble han skadet, sant? Og du er litt mer optimistisk. Eller så, men da vil ikke moren ha han. Fordi at, eller så glapp moren, fordi hun ikke likte at, å ja, så vant faren liksom. Ja, men siden hun sier sånn, ikke rør han ungen eller sånn, så tror jeg kanskje det, at han har gjort noe galt liksom. Så det som skjer i 9A, og kanskje jeg skal ta det litt etterpå. Og i 9B, de er veldig opptatt av det som jeg også er opptatt av, nemlig hva er loven? Og det de bruker en del tid på, det finner jeg ut, norsk lærer kjenner seg igjen her nå, fordi det er jo, er det love? Altså en love med hester og kyr og sånn, eller er det loven? Og det må alle ha en liten runde på, faktisk. Og normalt sett hadde gjerne læreren avklart det, men her klarte de å finne ut av det selv. Er det en lov med hester, eller er det... Nei, jeg tror... Nei, lov, som i Norges lover, ja, regler. Hvorfor ville han gå inn et sted hvor de hadde lover? Det er sikkert en metafor. Eller
Det er en metafor for et eller annet, but I don't know what. Jeg tror det er en metafor for et sånn et sted, livet, sier hun. Og det er jo litt sånn tøys med den litterære diskursen, sant? For det som regel i litteraturundervisningen så er det alltid metaforene for noe stort, liv og kjærligheten og havet og alle disse her. Så den synes jeg var litt morsom. Og så må jeg ta med en til gruppa, for de var jo så stille, sant? Men denne her gruppa fem, de hadde en fantastisk samtale der de sier, sa han at det var andre folk, andre dørvoktere lenger inne. Altså hvis han passerte den første, så kom han til andre dørvoktere. Ja, jeg følte han sa det. Men han altså, han kunne gå, fordi han sa sånn, du kan godt bryte hva det jeg sier og bare gå inn. Men han gjør det ikke. Så han vil ha lov av han mannen for å komme inn i loven. Det kan være at det er derfor han ikke får, sa noe om det. Ja, men da bryter. Du bryter loven om å gå inn. Jeg ser ikke helt for meg at han har lyst til å gå inn der. Nei, jeg forstår ikke helt. Det kan jo være at det er veldig viktig siden han har lyst til. Ja, du da, hva synes du om at han kan gå inn, men han går ikke inn uten lov? Da bryter han jo loven. Det er jo liksom det. Fantastisk. Og grunnen til at jeg sier det er fantastisk, det er jo fordi at det er ingen, nå har jeg ikke lest alle disse tolkningene av foran loven, men meg bekjent, så vet jeg ikke om noen voksne litteraturvidere som har gitt bud på dette her, at det er grunnen til at han ikke går an, for da bryter han jo loven. Det er jo hele poenget. Det er jo kjemperelevant. Og disse er 15 år. Så de har mye å bidra med. Og den siste gruppa, de var veldig opptatt av å få på plass disse personene i denne løpet for livet, som jeg sa, var det komplekse. Så oppsummert, unntatt denne gruppa, for dette her hadde det veldig en jenta som bare tok det med en gang. Men det som er oppsummert, det er at elevene trekkes mot, altså de bruker tid på å snakke om det som forstyrrer dem. Det som skaper friksjon når de skal prøve å forstå novellen som helhet. Altså det som er vanskelig, rett og slett. Det tiltrekker de. Og det bruker de tid på å prøve å nøste opp. Ja, men det er jo åpenbart. Ja, det er åpenbart. Det er kjempeåpenbart. Vi bruker jo mest tid på det vi ikke forstår. Eller noen forskning vil jo si at når vi unngår det vi ikke forstår, vi unngår problemene, vi hopper over dem. Men når tekstene blir presentert på denne måten for elevene, så ser vi at de i hvert fall bruker tid på det de ikke forstår. Og det er jo helt utrolig. Så helt til slutt så vil jeg si at det at elevene får møte komplekse tekster på egen hånd, da trekker deres hermeneutiske begjær, har jeg kalt det. Altså, vi har et sånn enormt behov for å forstå alle sammen. Og det kommer vi nok til å snakke litt om senere. Men vårt behov for å forstå den komplekse verden vi lever i, enten den er tekstlig, eller den er en kommunikasjonssituasjon ellers, eller det er nyhetene, det gjør at vi leter etter forklaringer på det vi ikke forstår. Så vårt iboende behov for å forstå andre mennesker, eller forstå tekstene, det er en enorm drivkraft i oss. Så hvis vi tenker oss om, så drar han jo oss gjennom livet, nesten. Og den kan vi benytte oss av i litteraturundervisningen. Og det er veldig enkelt, egentlig. Veldig enkelt funn. Men kanskje så enkelt at det lett blir oversett. For når elevene får møte på noe som de opplever som meningsfullt, det er faktisk helt ekte problem. Læreren vet ikke helt om det er sånn. Så blir de likeverdige posisjonerte i det faglige fellesskapet og kan være med å delta inn i de diskusjonene. Og det er ikke sikkert noen gang kommer til å finne fasiten eller løsningen på hva foran loven handler om, men det er jo virkelig ikke vitsen heller. Så, ja, takk for meg.